Ja, hjertelig velkommen til podcast nummer 13. 13 faktisk allerede i podcasten som garantert gir deg et bedre liv. Jeg elsker at du bare fortsetter å garantere at du får et bedre liv av å høre på oss. Ja, det gjør du. Så det såpass kvalitet på gjestene her etter hvert her, Therese. Absolutt. At det gjør du. Hvis du gidder å høre etter, som jeg sier. Vi har jo en fantastisk gjest i dag. Vi bare drar på med så mye fine folk som kan så mye interessant. Og i dag så har vi faktisk med oss en fyr som jeg har synget i kor med, tenkte jeg. Det her er så gøy. Og som lever av å bare finne på ting i enda større grad enn de aller, aller fleste, nemlig Harald Rosenløv Eeg. Velkommen. Takk. Jeg vil gjerne høre litt mer om korperioden deres. Nei, vi, Anders og jeg sang i Vestfold tenåringskor. Det var et slags, jeg vil si, et slags kretslag av unge gullstruper. Nei, det var ikke det. Hva er favorittlåta? Kan dere dra en salme nå? Nei, jeg sliter, ass. Vi prøver jo så hardt vi kan å blanke ut den fortida. Men jeg husker i hvert fall at jeg sang jo tenor. Ja. Og i hvert fall jeg og flere, vi sang en oktav over tenorstemmen, fordi vi var jo ikke i stemmeskifte. Så vi var sånn, det var sånn kastratsang omtrent. Det var egentlig helt krise, men det skal sies at det var en veldig trygg og god oppvekst. Og jeg tror i hvert fall min mor og far sov bedre når jeg var på leir med Harald enn når jeg ikke var på leir med Harald. Da kan det sies litt om min oppvekst og min person da, men det var i hvert fall en fin ting. Det var veldig sosialt da, og det var jo på en måte det som jeg tenker en sånn ting, funksjonen til et sånn type kor for eksempel, er jo ikke bare at alle skal bli kristne. Det var jo egentlig like mye det at vi hadde det utrolig gøy. Og det var jo en utrolig, som Anders sier, trygg og gøy arena hvor det skjedde masse artige ting. Men forholdsvis liksom, det var en viss kustus da. Men vi hadde det veldig gøy. Jeg ser jo tilbake på en sånn veldig, veldig morsom tid. Jeg klarer ikke å se for meg Anders to i kor. Unnskyld. Men det er ikke det denne podcasten skal handle om. Nei, det skal ikke det. Det skal handle om gjesten vår. Så vi skal fort gå forbi det. Vi går forbi det. Vi kan snakke om det litt senere. Fordi det jeg synes var spennende med Harald, da, det er jo at for det første så er det spennende med en fyr som lever av fantasiene i sitt eget hode, og fremdeles klarer å holde seg noenlunde, hva skal jeg kalle for noe, på et mentalt bra stadie. Man tenker at han bare, må bare finne på ting hele tiden. Okay, må jo være helt stressende. Til de som hører på, han er forfatter og manusforfatter. Og så er han ikke minst manusforfatter til Kongens Nei. Vi må jo begynne med det og gratulere med en Amanda. Han har fått to Amandaer. Jeg fikk en to. Har du ikke det? Jo, altså, jeg hadde en fra før. Fra Hawaii, Oslo. Fra Hawaii, Oslo. Mm. Men jeg er manusforfatter sammen med en annen som heter Jan Trygve Røyneland, så vi på Kongens Nei er vi to forfattere da. Så det er jo 13 år siden sist da. Så hvis jeg får en Amanda hvert 10 år, så er det greit. Det er bedre enn mange da. Ja, veldig bra. Det i seg selv betyr ikke sånn enormt. Det er ikke det du lever for, men igjen da, det er gøy. Kanskje ikke for deg, men for de som lytter og for de som møter deg, tenker jo at Amanda, det er jo en prestisjepris. Helt klart. Og Harald, det vet jeg tenker på innledningsvis, det er, du er jo nå en, vi kan jo si at du er en suksess, det vil kanskje ikke si det selv, men når du har fått Amanda-priser og Brage-priser, og ikke minst få lov til å forme Kongens Nei, så har du hatt en viss suksess. Og du er jo også pappa til Sval. Du er pappa til en popstjerne. Det kan du se. Og vi jakter jo på det gode liv. Hva er det du har gjort for noe? Det var mange ting på en gang. Nei, jeg har ikke gjort... Jeg tenker jo at det var jo mange spørsmål på en gang. Men hva er det som gjør at du... Det er jo veldig mye tilfeldigheter egentlig, tenker jeg. Jeg tror ikke at jeg var ment til å være det ene eller til det andre. Det er veldig mye tilfeldigheter hva man driver med og hvem man er. Jeg er jo ikke en typisk forfatterperson. Sikkert på da vi var sammen i Vestfold tenåringssko, ville ikke du tenkt at jeg var en sånn forfattertype som satt i hjørnet og skrev dikt, liksom. Nei. Så jeg tror jo at... Når vi så begynner der, hvor begynte det? Nei, jeg kjeda meg. Jeg elsker jo det å kjede seg. Jeg synes jo det er ekstremt undervurdert. At veldig mange tenker at når man, alle spør hva er inspirasjonen din, og alle forventer at du skal liksom hoppe i strikk og reise verden rundt og gjøre fantastiske opplevelser, da, som gjør at du kan dra hjem og skrive om det. Jeg tenker jo at...
at det å kjede seg og det å få tid til å la tankene surre og at det plutselig kommer ting som du ikke har forventet. Så jeg satt i Fettsund, jeg var 20 år, bodde mitt første år på hybel og visste ikke hva jeg skulle gjøre i det hele tatt. Kjedet vett av meg, og så begynte jeg å lese. Og så leste jeg en bok, jeg leste liksom et kapittel, så hadde det bare pang opp i hodet mitt, som noen dro ut en sånn propp. Og så begynte jeg å huske ting fra mitt eget liv. Så begynte plutselig, og jeg var jo 20, så det var jo egentlig, så begynte mitt liv å flomme da, alle tingene jeg hadde vært med på, så begynte jeg å skrive. Og det første boka det var da Glassgård. Glassgård, og det var jo på en måte en oppvekstbok veldig tett på mitt eget liv, men jeg, det som skjedde var at jeg begynte å ljuge. Altså for meg så var det jo den utrolig friheten det var når man kunne begynne å ljuge, og som vi snakket om tidligere, at liksom det å leve av fantasien sin, det å leve av det som ikke er sant, eller det som ikke noen andre har gjort, eller altså den der friheten da, kjente jeg, det var helt en enorm frihet da, i å kunne begynne å skrive og skrive akkurat hva man ville. Det var ingen som skulle sjekke det, ingen som skulle lese det, ingen som skulle liksom kontrollere noe som helst. Det var en, da kjente jeg at jeg hadde noe. Jeg visste jo ikke hva det var, jeg visste jo ikke at jeg skulle bli forfatter, men jeg visste at det var et eller annet da, som måtte ville ut. Så det var liksom en sånn, jeg tror jeg aldri, jeg er ikke sikkert hadde blitt forfatter hvis ikke jeg hadde bodd i Fettsund og kjeda meg, og satt der ute og ingenting som skjedde i Fettsund. Jeg bare, hva skal jeg drive med her? Ja. Jeg tror de fleste som vil skrive noe, om det er artikler for et magasin eller om det er en bok, tenker at dette skal jeg levere til et forlag og starter der, men du starter ikke i den enden. Nei, altså, det er jo på en måte litt høna eller egget da. Altså, er det sånn at du drømmer om å bli forfatter, eller drømmer om å lage den artikkelen og dermed begynner å gjøre det? Eller er det sånn at du kjenner at du begynner å fortelle noe, at du begynner på den artikkelen oppe i hodet ditt, og så må du på en måte få den ut? Og det, jeg setter egentlig veldig pris på begge deler. Jeg mener ikke at den ene eller andre delen er noe mer riktig enn den andre. Jeg kjenner jo liksom en forfatter som sa, min store mål var å leve av det. Og da jeg hørte han sa, tenkte sånn, det er det dummeste jeg har hørt. Da har jeg aldri tenkt i hele mitt liv at jeg noen gang skulle begynne å skrive fordi jeg skulle leve av det, eller på en måte at det var målet mitt. Men samtidig så respekterer jeg synes det er en fin målsetning hvis det er sånn man, det som trigger deg på en måte, tenkt at jeg skal skrive, og jeg skal skrive bøker, og jeg skal tjene penger, jeg skal faen meg klare meg på det å skrive, så er jo det en veldig fin drive. Jeg hadde jo mer en drive hvor det kom innenfra da, at jeg av en eller annen grunn hadde de historier som jeg begynte å fortelle, og så er det som en sånn elev som plutselig, du oppdager at du er flink i kaste spyd liksom, så kommer læreren og sier, men du har jo, dette gjør du jo. Du trenger nesten ikke, liksom, det er jo så mye her intuitivt. Mm. Den følelsen hadde jeg når jeg begynte å skrive, at folk kom til, ja, men dette funker jo. Mm. Har du skrevet mer? Jeg bare, hæ? Shit, ja, jo, jeg må prøve. Og så er det akkurat som du får den skryten, eller du får på en måte når du blir liksom, tatt inn i det. Ja, anerkjennelsen. Eller på en måte. Og det, plutselig så var jeg forfatter, uten at jeg hadde planlagt, uten at jeg hadde sånn, på ingen måte min store drøm. Da. Men det ble det. Og jeg tenker, bare for å gå litt tilbake igjen til det, altså, har du hatt noe ordentlig jobb annet enn å leve av hodet? Har du hatt noe ordentlig jobb? Høres som foreldre til alle vennene mine når jeg vokste opp. Ja, men, for de som hører på, altså, tenker, altså, okay, har du jobbet på... Altså, jeg begynte å skrive da jeg var 20, så fikk jeg gitt ut min bok Den Glassgård da jeg var 25. Så jeg brukte jo 5 år på å pusle med den boka frem og tilbake, opp og ned, og levere og få refusjon og alle mulige sånne ting. Men da tok jeg jo hovedfag, så jeg studerte, og så hadde jeg jobbet på institusjoner, butikk, og, så jeg har jo hatt masse sånne strøjobber, sånne studenttype jobber, men da jeg var ferdig med studiet, så droppet jeg alle jobbene, og siden det, så, liksom, siden 97 da, så har jeg bare vært forfatter i, hva blir det? Det blir 20 år. Har jeg bare levd, jeg har på en måte ikke... Matte eller skriving? ja, det er 20 år. Ja, men jeg klarte det da. Det er veldig bra. Men så for min del så... Jo, men så for min del så tenker jeg jo at... jeg har jo opplevd ting. Så jeg føler jo heller ikke at jeg er en sånn... Altså, jeg føler at hvis man tenker diskusjoner innenfor sånn forfatter, så er det... Er du en lært forfatter? En som har gått på forfatterskole, forfatterstudium, og på en måte har studert og blitt forfattere, eller er du på en måte en forfatter som på en måte bare er selvlært? Så jeg er jo på en måte en selvlært forfatter, så jeg har, det har jeg ikke gått og lært, men jeg har jo på en måte, jeg har jo heller ikke sittet, jeg har jo gjort noen erfaringer og gjort noen ting i livet, men før jeg ble forfatter, men jeg tenker jo, jeg snakker jo masse med elever om dette her, da, for jeg er masse på skoler og sånn, så føler jeg at liksom, uansett hvilke erfaringer du har, så tror jeg du kan bruke det. Jeg tror ikke de trenger å være så grusomme heller. De trenger ikke å være så svære. De trenger ikke å være sånn, jeg jobbet 10 år på en fabrikk og bla bla bla. Jeg tror jo at du kan bruke enhver erfaring da, når du skriver, at enhver erfaring kan bli nyttig. Hvor kort eller lang, eller hvor stor eller liten det måtte være. Det tenker jeg da.
Så jeg har jo levd, nå har jeg jo levd som forfatter, jeg vet jo ikke noe annet. Nå kan jeg ikke noe annet. Nei, men for noen år siden så kunne jeg kanskje ha prøvd på noe annet, nå har jeg ikke noe sjans. Nå er jeg ferdig, nå er det kjørt. Ja. Men føler du noen gang noe press på å være kreativ? Nei. Jeg føler veldig sjelden press. Ja. Hva er kreativitetsprosessen din? Er det sånn at du står opp klokka 7, og så skriver du klokka 8 til klokka 4, eller hvordan ja, gjør du det? Ja, veldig, veldig strukturert. Jeg tror alle forfattere jeg kjenner i skriveprosessen, ja, så er man veldig strukturert. Som om Ingvar Ambjørnsen begynner klokka 2 på dagen og skriver til 2 på natta, mm, eller om du begynner klokka 4 om morgenen og skriver til klokka 10, liksom, og så har et, altså, det tror jeg er, liksom, er veldig forskjellig. Men jeg tror alle forfattere som skriver relativt stort format, eller altså langt liksom, er veldig, veldig, veldig strukturerte i skrivejobben. Mm. Så jeg lever jo, når jeg sitter og skriver, så er jeg veldig, veldig, veldig strukturert. Og jeg har jo små barn og store barn og alt mulig, så jeg har jo liksom henter og leverer i barnehage og gjør sånne ting, eller på skolen når det var aktuelt. Mm. Og så kan jeg eventuelt begynne igjen på kvelden. Så det er ikke sånn, å nå jobber kunstneren liksom, så nå må bare holde dere ute liksom. Sånn er jo sånn. Hamsun-stilen. Jeg lever jo veldig liksom ordinært, men samtidig når du er forfatter så har man også utrolig mange, ikke sant, jeg begynte å jobbe med film, eller du er med på litteraturfestivaler, så gjør man jo veldig mye gøy. Du reiser, om det er til Molde eller om det er til Cannes, du reiser, du opplever, du treffer andre folk, du er på opplesning, du blir inspirert. Så det er masse sånne gøye ting, eller du drar på festival, ser på andre filmer, eller du er i møter og diskuterer. Det skjer jo masse gøye ting, mm, men det du, utgangsposisjonen da, det er hjemme liksom, eller på kontoret et eller annet, hvis man sitter et sted med laptopen hvor du sitter og skriver, eller når du jobber med film hvor du sitter i møte med den gode kjernen, mm, som er kanskje 2 eller 3 som sitter og diskuterer prosjektet helt stille, lenge før det blir noe av, og man sitter og diskuterer den ideen, eller man sitter og skriver den. Det er liksom, det er ground, liksom, hva heter det, pole position for meg da, og for de fleste forfattere, tror jeg. Så du drømmer jo alltid om å komme, du ønsker deg jo alltid, du lengter tilbake til det. Mm. Når du har hatt det morsomt en liten stund, så vil du egentlig bare, nå gleder jeg meg til å komme hjem, og bare sette på kaffen, og sette meg ned og åpne og begynne å skrive. Ja. Så du skriver hjemme? Ja, for det meste så gjør jeg det. Ja. Jeg har sittet forskjellige steder, og vi sitter jo på kontorer. Når man jobber film, så er det jo litt annen prosess, for det er mye mer samarbeid Ta oss gjennom det her, i prosessen. Nå får vi litt innblikk i en verden som de fleste ikke kjenner til. Når, for eksempel med Kongens Nei, da, hvordan begynner den prosessen? Nei, altså det begynner jo, om det er en film eller en bok, så begynner det med en idé. Og når man skriver en roman, så er det jo som oftest din egen idé. Når du jobber film, så kan jo den ideen komme egentlig fra hvem som helst, hvis vi tenner på det, og hvis du får en, på en måte en gruppe. Så i Kongens Nei hensyn, eller i forbindelse med den filmen, så var det produsenten Finn Gjerdrum som leste boka Kongens Nei av Alf A. Jacobsen og tenkte, dette her er en film. Mm. Og så gikk han til den andre, min koforfatter, Jan Trygve, og sier, er dette her noe du kan tenke deg å skrive? Så begynte Jan Trygve å skrive på det, og så sitter de to og jobber en stund, og så går de til Poppe og til meg, som da har samarbeidet på mange filmer, så sier de, er ikke dette en film for deg, Erik og Harald, skal ikke vi gjøre det? Så satt vi og diskuterte litt, og så tenkte vi, ja, shit, det er det. Dette her er et prosjekt vi kan jobbe på, så da blir på en måte ressursgruppa vår 4 da. En produsent, en regissør og 2 forfattere. Da sitter jo vi på en måte sammen og diskuterer hvordan film vi skal lage, hvordan ser den filmen ut. Og da kan man sitte i møter i månedsvis, hvor man ikke skriver ett ord i manus. Altså vi skriver jo, bare sitter og diskuterer, og begynner å henge opp lapper, og begynner å på en måte på veggen liksom, hvordan ser denne filmen ut, hvilken struktur har vi, hvordan tone er det i filmen, hvordan kan vi avgrense, dette er jo en historisk film, så vi kan jo ikke gjøre hva vi vil, så hvordan kan vi avgrense filmen, så sitter man med 1000 sånne veldig spennende og veldig slitsomme på en måte beslutninger. Og når man har tatt de beslutningene, jo flere beslutninger man tar, jo nærmere kommer man jo prosessen med å skrive. Og så setter man seg ned og skriver manus ut da. Og da ser jeg ut som en vanlig forfatter som sitter med laptopen. Ja, da er det replikk for replikk. Ja, altså et filmmanus er jo, der står det hva alle folk gjør og hva alle folk sier. Ja, det står det farger og sånt, sitter du og skriver det? Nei. Rundt er det grønt, eller er det høst, eller vår? Eller? Ja, du kan skrive det, men du bruker liksom ikke, du bruker jo ikke 5 linjer på å beskrive høsten. Men hvis det er en spesiell stemning du skal ha inn i en scene, så kan du si det liksom sånn. Ofte når hovedkarakteren er trist fordi han har trøbbel med kona si eller kjæresten sin, og så går han ut, og så regner det veldig ofte da. Fordi det er jo ofte litt, altså, så da kan man jo skrive det hvis man vil det. Men i utgangspunktet så fargelegger man ikke sånn veldig.
Og så når vi sitter i en sånn gruppe, så er det gruppearbeid. Det er jo godt gammeldags, og som vi sitter, så er det godt gammeldags gruppearbeid, hvor på en måte du har en kjerne, du har på en måte en slags liten redaksjon, som man jobber i en avis, eller kanskje dere jobber, hvor vi diskuterer hva skal vi gjøre, så holder den gruppa på, og jo lenger den gruppa er sammen, jo bedre er det. Så er på en måte, etter det, så er det liksom, så splitter jo, da skriver jo jeg og Jan Trygve, og så regisserer jo Erik Poppe. Så da splitter vi oss litt igjen, og så møtes vi på en måte. Så har man på en måte en sånn, et løp. For når det begynner å forme seg da, ikke sant? For da etter hvert da, så har du skrevet manus sammen, og den boken. Fundamentet er klart. Fundamentet, alt er klart. Jeg bare, en ting. Forfatteren av boka. Ja. Hva, er han liksom på mange måter bare solgt rettigheten, og så sagt lykke til? Ja, du kan si dette er jo forskjellig prosess fra bok til bok da. Fordi dette her er jo, hvis du kjøper rettigheten til en roman, så klart da står jo forfatteren veldig, veldig, veldig sterkt i forfatteren av en fiksjon. Det er jo bare hans univers. Dette er jo en faktabok, som da, hvor Alf R. Jacobsen har på en måte skrevet sitt syn på den historien. Så vi har jo på en måte tok jo opsjon på hans bok, men vi har jo gjort utrolig mye research på siden av den boka, så det er ikke sånn at vi har sittet og liksom prøvd å skrive av den boka. Så vi har jo på en måte, nå heter det vel... Litt annerledes enn hvis vi skulle lage et film av Glassgård da, som var... Ja, som ble gjort, ikke sant? Det har jo blitt gjort. Da er jo på en måte forfatteren står jo sterkere, men det er jo veldig viktig at den boka, Kongens Nei, har jo inspirert filmen, og på en måte det er jo veldig, veldig mange ting i den boka som vi har på en måte brukt, men det er klart at en sånn situasjon, altså det er så mange kilder, altså liksom Norge består av 5 millioner hobbyhistorikere, altså det er ikke så mange mennesker i landet, men absolutt alle har jo et syn på veldig mange sånne historiske ting, så vi har jo lest vanvittig mange kilder, og det var jo, jeg påstår at dette er Norges mest researchet film. Jeg påstår at det er ingen andre filmer i historien som har blitt gjort så mye research med tanke på det. Vi er to forfattere som har sittet og jobbet og også gjort research hele tiden. Poppa har holdt på med sine egne research-ting i tillegg til våre. Og altså, jeg føler at vi har hatt, og alle skuespillerne har på en måte vært inne, men jeg tror at det er i hvert fall de to mest researchet døgnene da. I norsk filmhistorie. Altså, på et tidspunkt så kunne vi gått opp sånn kvitt eller dobbelt på 8. til 10. april 1940. Da, altså, vi kunne... Det var et vrimlet tær. Vi kunne alt, ikke sant? Åh, tenkte jeg så mange tær å tråkke på. Mange tær å tråkke på, det så vi jo nå. Det vi gjorde som var litt gøy da, som jeg synes var veldig fint, var egentlig at vi hadde en visning for veldig mange av historikerne før premieren. En slags ambassadørvisning, hvor vi tenkte vi skulle vise den for folk som på en måte kom til å bli spurt om filmen, og som kanskje kunne være positive til filmen. For vi vet jo at, ikke sant, i Max Manus var det veldig mange historiske diskusjoner, og i Kon-Tiki så var det jo som man kan sammenligne litt da, så var det også veldig mange sånn krangler om, gjorde han egentlig det, og var han egentlig der og sånn, og vi har prøvd å være utrolig nærme virkeligheten. Vi har prøvd å være utrolig, utrolig tro mot rekkefølgen og mot motivasjoner. Så gjorde vi en regel, var at alle karakterene, det er ikke sikkert de sa det og hadde dette synet akkurat på det tidspunktet i historien, men i løpet av liksom, den perioden så mente de det, hvis du skjønner. At den krangeren liksom, Kong Håkon og Kronprins Olav har, de hadde kanskje ikke den på akkurat det tidspunktet i virkeligheten, men vi vet jo at den diskusjonen hadde de. De flytta det fra liksom, slottet til altså, togkupen. Ja, og vi kunne også putte ting som på en måte var forut for 9. og 8. april inn i vår historie, eller ting som kom etterpå, sånn som for eksempel Kronprins Olav sier, jeg vil verve meg, jeg vil i krigen. Det sier han jo i løpet av, blir vel natt, til 10. april, og det gjorde han mest sannsynligvis ikke i virkeligheten, men det er jo ikke mer enn en uke etterpå hvor han får beskjed av regjeringen at han ikke får lov til å gjøre det. Ja, okay. Så han har jo tydeligvis bedt om det noen dager etterpå. Så de har puttet de tingene på en måte inn i vår pølse da, fordi det er ingredienser som på en måte er sanne, men det er ikke sikkert det skjedde akkurat ved de tidspunktene. Så sånne type avgjørelser da, må man jo på en måte ta, som handler om virkeligheten, og når kan vi bryte virkeligheten. Vi følte at alt som ble sagt bak lukkede dører, der kunne vi ha frihet til å gjøre sånne ting, men med en gang de var ute i offentligheten, så måtte vi forholde oss i veldig stor grad til virkeligheten. Da må du kopiere nesten bare det man... Ja, så må man jo, det som vi opplevde, det jeg opplevde som var det gøyeste, var jo på en måte, og det er jo veldig lett å si hvor kongen var til enhver tid. Ja. Men det er jo egentlig veldig vanskelig å vite hvem kongen var. Fordi det er veldig mye, altså vi fant jo konge Håkons dagbøker, der sto det sånn, 9. april, sto opp, hadde frokost. Eller så bare, what? Hadde frokost? Du skal jo på rømmen. Altså liksom, det var liksom, den dagboka er sånn totalt blotta for følelser da. Så vi var litt sånn, hvem er denne mannen? Så kongens dagbok er en dårlig film. Ja, det er ikke en veldig spennende, det er ikke en spennende historie i denne sammenhengen. Altså det vi prøvde var jo å finne,
hva skal vi si, vår versjon av kongen. Mm. Fordi når man gjør det, det er det som er litt problemet som jeg sa tilbake til alle disse historikerne. De tror jo at 1940 finnes. Alle hobbyhistorikerne i Norge, de tror jo at når vi lager en film fra 1940, så reiser vi bare tilbake til tid til 1940, så filmer vi sånn som det var. Så når noen sier, ja, men det var jo ikke sånn. Den tingen var jo ikke der, så de har en oppfatning at 1940 finnes. Mm. For en ting er jo steder og tid, men ja. En annen ting er jo mennesker, og der er det jo mange som blir fornærmet kanskje, fordi at noen framstår som, nei, han var ikke sånn, og dette er min far, eller hva det skulle være. Altså, nei, jo, altså, vi prøvde jo, og det som er det beste med film, det gøyeste med film, det kuleste med Kongens Nei, var jo å finne Kong Håkon. Det øyeblikket vi liksom fant Kong Håkon, det synes jeg var bare sånn, åh, så kult, jeg ser for meg hvem han er. Og det var en kombo av prinsesse Astrid, som da er Kong Haralds store søster, som da var den vi fikk kontakt med på slottet, som de sa hun er på en måte den beste, hva skal vi si, hun er den som bærer kongefamiliens historie best. Ja. Så vi snakket veldig mye med henne, og hun tegnet jo en flott bestefar da, som var nede på knærne og lekte, og var veldig opptatt av de barna sine, og ikke sant, så han virker jo litt stiv og korrekt, ja. men han var liksom sammen med barna, så var han veldig leken og sånn, så hun ga oss veldig mye fint om hvem Kong Håkon var for hennes, eller bestefar som jo hun kalte han, som jo bare gir jo noen bilder, og så snakket vi med en som heter Mor, som da døde rett før filmen kom ut, men som da var Kong Håkons adjutant i etterkrigen, Wilhelm Mor, som da kunne fortelle oss, han hadde vært på masse reiser med kongen, og da vært kongens på en måte vakt i veldig mange sammenhenger, kunne fortelle oss om den der liksom tørrvitt kongen, som på en måte var veldig korrekt, men også hadde ganske bitende og morsom humor, som vi ikke kunne bruke så mye da. Men vi begynte liksom å se for oss han der danske bestfaren, som ser litt stiv ut, men som på en måte hadde det hjerte for barna, og hadde det hjerte for familien sin. Og når vi kjente han, da følte jeg liksom, da fikk jeg en sånn grøsning, liksom sånn. Og når vi da skjønte at det ble Jesper, som da er altså, en av mine favoritt skandinaviske skuespillere som på en måte skulle spille kongen Kong Håkon, så følte vi liksom, for meg så er det høydepunktet da i jobben din, vi knakk. Ja, for du er med der også, er du det? Og prøv å finne skuespillerne? Nei, ikke primært, men det var jo han som var på toppen av vår felles liste, kan man si, hele tiden. Mm. Og så sitter noen ganger så blir man spurt litt, hva synes du om det? Stort sett så er det jo regissøren og de som kaster, ja. Som gjør den jobben. Men på en måte når man på en måte satt der med Jesper da, og skulle begynne å diskutere manus, og på en måte hadde prøvd å finne denne karakteren, så kjente man liksom, shit, dette er så riktig da. Så det var på en måte for meg høydepunktet da. Det er fantastisk å høre på, Harald. Jeg må tenke på, men når du da liksom har, går det opp for deg i prosessen her at du er ferdig med å lage Norges historie? Nei, og det tror jeg jo, ja. Det er min strategi da. Slottet ja. Med Ragnhild og altså, nei, Ragnhild er død. Astrid. Altså, du må jo tenke på at det lytterne tenker på er liksom, hva tenkte du at nå er vi på et eller annet reise her? Nei, ikke noe mer enn vanlig. Jeg tror liksom noe av min gift da, er jo at jeg ikke er så opptatt av sånne ting. Jeg tenker ikke så mye på sånn. Jeg synes bare det er kjempegøy. Og vi hadde det kjempe... Vi spilte jo noen scener på slott og veldig mange sånne ting som er veldig gøy. Men jeg tenker ikke sånn... Jeg har vært med å skrive Julekongen, Lars Gudmestad, jeg skrev Julekongen, det var ikke sånn, jeg sitter ikke og tenker sånn, nå skriver vi Norges neste julekalender, den kommer millioner av barn til å se. Altså hvis man tenker det, så får man helt sånn, da får man helt panikk. Og sånn tror jeg liksom for meg når jeg jobber med Kongens Nei, så tenker jeg veldig sjeldent på liksom alvoret i at man lefler med veldig sånn store ting som jeg tenker veldig lite på det. Jeg tenker veldig mye på hvordan nailer denne karakteren, hvordan får denne historien så bra som mulig, og sånn som jeg. Man må alltid finne sin egen inngang. Man kan ikke bare sitte og skrive ting som handler om noe der borte, selv om det er kongen, så er jo jeg kongen. Liksom, når jeg sitter og skriver, jeg må jo inn og på en måte kjenne at liksom, ja, nå forstår jeg hvem den kongen er, jeg kan være Kong Håkon. Og det er liksom fokuset, ikke liksom... Det er interessant. Er det sånn du jobber? At du tenker at du blir nesten som en skuespiller? Nei, men jeg må finne min inngang. Jeg må finne min inngang til å forstå kongen da. Ja. Jeg må forstå hvilken person han er i forhold til mine kjente.
på en måte, eller minne figurer som jeg har, eller minne referanser på en eller annen måte. Og det er det jeg tenker på. Jeg sitter ikke og tenker sånn, så går det opp for deg at liksom, shit, det blir større, og det blir større, og det blir større, og vi ender opp liksom i Slottsparken med liksom 10.000 mennesker som sitter knust stille i 2 timer og ser kongens nei, og kongefamilien som sitter der tilbake. Ja, det var helt fantastisk. Altså det, men og igjen så er det sånn, det hadde, altså, det er bare det som skjer, på en måte. Man skal ikke sitte og tenke på det 3 år før når du sitter med manus. Tenk hvis nei, sånne ting kunne skje. Kan du kvele liksom den kreative prosessen nå, hvis du tenker for mye på end target? Jeg tror det. Og det er jo det som er så rart, for du må ha en blanding av at du må tenke hvis manuset skal være ferdig 4. januar, så må jeg gjøre det og det og det i dag. Samtidig hvis du bare tenker på hvordan det manuset blir sett, og hvordan det, altså hvis du bare tenker på målet ditt. Ja, eller så, hva dronning Sonja kommer til å si. Ja, så ja. Tror jeg jo på en måte. så det er det eneste. det du tenker på. Jeg får bare sånne tanker. Ja, nei, men jeg har veldig, vi pratet jo med kongefamilien etterpå, og sånn, og jeg tror jo de var veldig happy og trist, fordi det på en måte jo berører de veldig spesielt da. Ja. Så vet jeg jo på en måte, ikke sant, hvor stor var egentlig konflikten med kronprins Olav, ikke sant? Jeg vet jo ting sikkert de kan føle er litt sånn satt litt på spissen. Märtha snakket vel ikke så svorsk som det hun gjør i filmen, snakket vel mer norsk. Ja. Så de, jeg vet jo at det er innspill som på en måte som de sikkert kunne hatt som type kritisk innspill da. Men jeg tror liksom opplevelsen, det å på en måte se sin egen familie, og på en måte, jeg tror veldig mange blir bevisst når de ser filmen om seg, enten så blir du utrolig lei deg og sinnet, for det stemmer jo ikke, alt er feil. Eller så tror jeg veldig mange kan bli litt sånn, oi, det er jo, de føler jo også liksom at det de gjør, eller det blir enda større. Jamfør liksom, når vi skrev Bølgen, så satt vi jo med han som er sjef for hele det sikkerhetsopplegget og alt rundt Åkerneset, og han ble veldig sånn, når han hadde sett filmen, så var han helt satt ut, fordi han tenker, herregud, dette er min jobb å passe på hver eneste dag. Jeg gjør det jo. Men når dere, ja, når dere gjør det sånn, så blir jeg også helt sånn, jeg må virkelig ta 5 minutter, liksom. Ikke sant? Så man blir jo på en måte bevisst på en rolle man har, eller med en funksjon man har, eller et liv man lever, da. Og det opplever man jo veldig, at hvis man kan ta ekte mennesker og putte dine, eller på en måte filmatisere det, eller man kan ta sanne historier og filmatisere det, så jeg tror hvis man gjør det på en ordentlig måte, og har med de menneskene i den prosessen på en god måte, så tror jeg jo at de fleste kjenner at det blir en styrke eller en ressurs eller en fin ting til slutt. Mm. For det her er jo worst case når det er krig i landet, hva funksjonen til kongefamilien er. Mm. De har jo selvfølgelig også en funksjon i dag, men ikke på langt nær så kritisk som det var på den tiden. Og da ser du også, oi, dette er også min rolle nå. Men, og det føler jeg jo, altså, det er den samme grunnloven da som nå, så kongen hadde ikke noe mer å si, kong Håkon hadde ikke noe mer å si enn det kong Harald har i dag, i noe som helst politiske ting, så det er jo på en måte hans vilje til å offre på en måte det han har bygd opp, eller det han på en måte har satt, egentlig litt skjørt kongehus som vi hadde da, og hans vilje til å på en måte forlate det. For å, han har jo ingen egentlig politisk innflytelse. Så det er helt likt, men det at en konge, sånn som kong Harald etter 22. juli, på en eller annen måte går inn og er et menneske, som da kong Håkon er der, og på en måte er et menneske, og sier at jeg, overfor min familie, så kan ikke jeg stå for at vi skal samarbeide med tyskerne. Da må vi bare, da er ikke jeg konge lenger. Liksom det er jo sånne ting hvor du på en måte berører den viktige funksjonen din, berører jo på en måte et vanlig liv da. Og det tror jeg jo er veldig viktig punkt liksom, for en type kongefamilie eller kongehus da. At man har de berøringspunktene. Hvor lang tid, Harald, er det? Hvor lenge er du da med? Når du har liksom levert, jeg ser liksom for meg til deg og må ikke glemme din medforfatter, Audun. Jan Trygve. Jan Trygve. Jan Audun, ja. Jan Trygve. Altså dere leverer fra dere sånn, vær så god. Ja. Er dere da ferdige, eller følger dere med filmprosessen hele veien? Det er jo en slags stafettpinne. Ja. Manus er jo på en måte en slags stafettpinne.
Fordi jeg kan skrive verdens beste manus, men hvis ikke de som tar det over gjør en god jobb, så kan det bli verdens dårligste film. Og jeg kan gi fra meg, i og for seg gjort et slags ikke så god etappe, så kan jo de som tar over den stafettpinnen gjøre det til glittre. Selv om ikke min, på en måte, jeg tappte et par plasseringer på min etappe. Så det er jo litt sånn. Så den overgangen fra på en måte forfatterne sitter og eier manus og kan alt, til på en måte skuespillerne, til regissøren, til alle de som, de på en måte fagpersonene, der er det en overgang hvor man på en måte sakte men sikkert slipper det over, som er litt sånn smertefull på en eller annen måte, for plutselig så er ikke du the go-to guy liksom. Det er ingen som kommer og spør meg hvor vi er lenger, fordi det er noen andre som kan mer plutselig da, men dette er litt sånn forskjellig fra prosess til prosess. Noen regissører er jo veldig opptatt av å ha forfatteren med inn videre, noen regissører kaster ordentlig loss og på en måte gjør mange endringer og gjør ting som ikke jeg har noe kontroll på, så det er veldig forskjellig. Det som var veldig fint med Kongens Nei var jo at vår felles forfatter Jan Trygve Røyneland var da også regiassistent, så han var med over i produksjonen. Så når på en måte da regissøren skulle diskutere manus med liksom assistenten sin, så oi, han var faktisk også manusforfatteren, så det var en veldig, veldig, veldig bra deal da. Så der er det alltid en sånn, en slags overgang, men på et eller annet tidspunkt så slipper du det du har. Og så kommer man, ser man noen klipp, og jeg er på set innimellom, og noen ganger så får man beskjed om å skrive en scene her og der, men liksom, så slipper man det litt, og så plutselig så er man på første klippen, så ser man alt sammen, klippet sammen første gang. Og så kommer det en tomhet, vet dere. Da kommer det en tomhet, det gjør det alltid. Det er alltid, jeg mener at det er en slags sånn sorgversjon da, første gang man ser klippen av det du har jobbet på, så er det alltid en sånn versjon hvor man ikke, du ikke klarer å se det med hjerte eller med kropp, hvor du bare ser det med hodet, og hvor ble det av den scenen, og hvorfor er den sånn, og hvorfor går det så sakte, altså man sitter hodet bare jobber for å samle mitt manus, og få det til å passe med filmen som er skutt. Er du visuell når du skriver, sitter du og ser for deg scenene, hvordan man ser ut, hva han har på seg, ansiktsuttrykk? Nei, jeg er ikke sikker på om jeg er det. Så du er ikke uenig når det kommer på film at han ser sånn ut? Nei, men noen ganger så, kastes jo og gjøres det jo valg som er annerledes. Mm. Og noen ganger så tenker jeg kanskje at jeg hadde sett for meg annerledes kanskje bedre, og veldig ofte så er det jo valg som er mye bedre enn det jeg kunne tenkt. Men jeg er ikke sånn, jeg er nok mer på historie, og mer på en måte på hvem er den karakteren, enn jeg er på sånn, se for meg alle de overgangene, og se for meg hele filmen opp i hodet. Det gjør jeg nok, jeg er nok ikke en sånn type forfatter. Men når du skal levere en bok, for nå snakker vi om film, ja, når du skal levere en bok, så er det også folk som har meninger, sant? Et forlag og andre, som vil komme tilbake med tilbakemeldinger, og det her må bort, og ja. Er det en enklere prosess fordi det er færre involvert? Er det, føler du at du, eller er det sånn at du kan gi fra deg noe og så bare, nei, jeg er ikke enig i den endringen du gjør, jeg nekter å gi ut en boka hvis dere gjør dette? Nei, jeg føler at prosessen er like smertefull egentlig, begge steder. Det er noe dritt å sitte og skrive om når du det er kjempegøy å skrive. For du synes jo det du har levert er det beste. Ja, men jeg vet jo at nå av erfaring da, at jeg har jo skrevet noen manus og bokmanus i mitt liv, så jeg vet jo at første versjonen aldri er ferdig. Du får den tilbake med sånn rødt i margen og sånn? Nei, men jeg vet, ja, ikke sånn, men jeg får jo, du vet jo at første versjonen, det er jo ingen som filmer en første versjon. Det er noen veldig få forfattere som skriver en roman utifra en slags fasit og leverer en veldig, veldig ferdig manus. Mens jeg går jo alltid masse runder om det er bok eller om det er film. Så du kan si om du har en redaktør som sitter på ryggen din og liksom pisker deg videre, eller om du har et rom fullt av folk som mener ting, så er det jo, det er jo smertefullt den biten. Men i film så er det jo, føles det jo av og til som det er veldig mange som river i det da, river og sliter i manus. Føles det som kritikk eller føles det som samarbeid? Nei, det er jo det, det er jo det nøkkelen til sånn som jeg holder på, er jo å knekke hva er konstruktiv kritikk da. Fordi hvordan kan, som du sier, hvordan kan kritikk, noe som for alle er vondt, uansett. Ja. Så hvordan få det til å bli samarbeider, som du, det jeg tenker på det som du egentlig mener det konstruktive da, konstruktivitet, hvordan kan noen si at det der er ikke bra nok, eller det funker ikke, hvordan kan det opp i hodet ditt bli til at du får lyst til å forandre. Og det er jo hele, det er liksom hele prosessen, hvordan skape kritikk om til noe konstruktivt. Ja, for det er jo ditt eget kreative arbeid, det blir jo veldig personlig. Det blir veldig personlig, og så er det også litt, du er også litt din egen lykkesmed på den måten, at hvis du sitter i et møte og bare hører dritt og går hjem, så vet du jo at det blir tungt.
Hvis du går i et møte og får masse kritikk, men tenker, ok, folkens, jeg vet at ikke du liker det, men hvilken potensiell løsning har du? For det har vi diskutert. Har du alltid vært sånn? Nei, dette tror jeg en læreprosess, at man hele tiden må snu, for du vet at jeg sitter med regningen til slutt. Når vi går fra det møtet, i hvert fall manusmøter, så vet du at det jeg eller vi som forfattere må fikse dette her. Og det gjør at hvis man går derfra bare med på en måte, kritikk og ikke med konstruktive løsningsforslag, så må man sitte og finne på masse nytt og løse mange ting. Sånn at jeg føler at det en læresak når man i møte, hvordan tvinge det negative til å bli konstruktivt. Jeg satt i møte med en regissør en gang på en tv-serie hvor vedkommende bare liksom hudflettet alt, og liksom bare var kritisk, og bare alt, ingenting funket, så sa jeg bare etter en time liksom, du, hvorfor gidder du å møte oss hvis du synes det så dårlig? Mm. Liksom, for da skjønner jeg ikke helt hvorfor vi det hele tatt her, hvis alt så kritisk. Og så bare snudde vedkommende på en femøring, og bare kom masse forslag. Yeah. Bare papp, men jeg ville heldig masse sånn, og kunne gjort sånn. Så vedkommende hadde jo både all kritikken, men også alle løsningene i seg. Ikke sant? Sånn at de fleste er jo litt der. Men dette kom av erfaring? At du men litt, jeg tenker at man kunne surna da. Ja. Ikke sant? Man kunne på en måte surna. Jeg tror jeg hadde surna. Jeg vet hvordan jeg er når jeg kom med en idé jeg får beskjed om at den er her på. Men dette betyr ikke at jeg er en person som takler kritikk alltid veldig bra og alltid klarer videre konstruktivt, men i et møte som jobben min, så tror jeg ganske flink til det. Men jobber du da? Er det stort sett de samme folka? Er det riktig som de siste årene nå? Er det poppe og... Ja, litt, men jeg har jo funnet... Du finner deg jo... Når man jobber med filmmanus da, så blir man jo... Du blir jo på en måte, i det øyeblikket, hvis man sitter for eksempel, jeg jobber med en regissør, og vi har jobbet noen år med et prosjekt med manus, og så kjenner jo jeg vedkommende til slutt så godt. Vi kjenner jo hverandre i det øyeblikket man går fra hverandre da, fordi det er så mange små historier som kommer i løpet av sånne møter. Så man kjenner jo hverandre på en måte utrolig godt, og derfor så opplever jeg det at det er også en ganske tung prosess noen ganger å gå inn i sånne manusprosesser, fordi man kommer så tett på hverandre. Så du blir så, det er jo også slitsomt, ja, men det er jo litt slitsomt å bli kjent med nye mennesker hele tiden. Derfor så er det også noe fint over den, vi kjenner hverandre på godt og vondt, jeg vet hva som dine styrker, jeg vet at når du sier tja, så mener du nei, eller når du sier sånn, så mener du kanskje litt mer sånn, og du vet hva jeg får til, altså det vennskapet som man på en måte utvikler da, som kan være en slags profesjonelt vennskap, som ofte blir et ordentlig vennskap, det er en veldig, hvis det funker, så er det veldig fint å ha i bånd. Så jeg liker jo veldig godt å jobbe for eksempel med Poppe og produsenten der da, for Paradox, ikke sant, Finn Gjerdum, og så har jeg funnet noen, nå jobber jeg mye med Fantefilm, som på en måte er de folka som jobber der. Nå har vi begynt å lage en track record sammen, hvor man på en måte begynner å forstå hverandre veldig godt, og det å gå inn uten å måtte lese, ok, hvem er du, hvordan type filmer liker du, hva er det du, hver eneste gang, er jo veldig deilig. Så man går inn i et nytt prosjekt, så kjenner jeg jo på en måte ganske mye til de jeg går inn i prosjekt med. Men det betyr jo ikke at jeg aldri kan møte noen nye, men det er også, man finner jo noen, og det føler jeg ikke er tralten, for film er så hardt, å få til sånne samarbeid til å funke, så det er ikke sånn, ja, men jeg velger det sikre hver gang. Mm. Det er jo mer at jeg føler at vi virkelig velger hverandre, fordi vi tror at vi er best, ikke fordi liksom, at jeg orker ikke å bli kjent med de der, altså, jeg må, altså, jeg tror man gjør det fordi man velger det man tror blir bra, da. Men så derfor så blir det jo noen, heldigvis da opplever jeg noen lange samarbeid da, som går over år da. Så jeg jobbet med Poppe og Paradox i liksom dårlig matte, var det du mente, Therese? men det er lenge nok til at dette blir også dine personlige venner, tror jeg. Ja, man utvikler jo type vennskap, og jeg mener ikke at det er en forutsetning. Jeg tenker jo at det er sikkert både plusser og minuser, men for meg så er det er folka og ikke filmen da. Jeg jobber med dette her sånn, fordi jeg... Det synes jeg var litt interessant at det er folka og ikke filmen. Jeg føler litt det, altså. At jeg synes det er gøy å skrive, og jeg synes det er gøy å sitte og diskutere, og gøy å sitte på møter og prøve å få det beste ut av folk. Og jeg elsker jo filmen som medium, og gå på kino og alt dette her, men jeg føler at veldig mye av drivkraften når man sitter og jobber, er folka. At man sitter og jobber med folk du liker å jobbe med, du sitter og finner på gøye ting sammen, fader i dag, åh, for et bra møte vi hadde i dag, liksom, og den liksom, jeg vet ikke, dele greia da man har på en sånn ting, og når man får ting til, hvor glad man er sammen når man har fått noe til, er for meg på en måte kanskje, i hvert fall like viktig som filmen som sluttprodukt da.
Og hvor bra ble den filmen til slutt? Jeg vil jo at det skal bli best mulig, men for meg er den prosessen, for det er den jeg lever og er 100% inne i, det er jo den prosessen å skape det. Mm. Det er veldig viktig at det er bra da. Det tror jeg er en skikkelig læring for alle som lytter og alle som ønsker å på en måte produsere noe, om det er musikk eller en bok eller hva det nå skulle være, at nyt prosessen, den er så kul, det er så mye bra og positivt å hente her, for jeg tror vi som et samfunn, vi vil ha litt sånn der instant gratification, hva er det jeg gjør som jeg kan få tilbakemelding på med en gang, og at den tilbakemeldingen er det viktigste, sluttproduktet er det viktigste, men her får du vennskap, du lærer ting, du deler ting, du har den der jubelen i kollokviegruppa når du har løst noe. Altså, jeg snakker ikke for hele filmbransjen, jeg vet ikke hva de forskjellige menneskene har av motivasjoner, men jeg opplever for meg, og så er det liksom en veldig verdi da, i det, liksom at hver dag jeg går på jobb, så tenker jeg, gleder meg til å møte de folka jeg skal møte, liksom når du sitter på møte. Jeg, for meg er det veldig viktig, liksom ikke bare å tenke på filmen. Så kan det hende at folk har forskjellig syn på det da, men for meg så er det en... Det er jo jakten på det gode liv. Absolutt. Nei, men også, ja, men du sier, for det er jo derfor det er morsomt å ha deg her, Harald. For det er ikke sånn, du er jo, som jeg sier, du er jo en suksess. Folk vet hvem du er, og du har skapt Norges historie, og du har tørt å sette frem alt. Altså, jeg må jo bare si, for jeg drar hele dette, jeg har liksom følt deg opp igjennom, for jeg føler jeg kjenner deg litt, ikke sant? Men når du satt der med Kongens nei, så tenkte jeg, dette her er do or die. I Slottsparken på premieren, så tenkte jeg, her, hvis de har tatt seg friheter her, så går rullgardina fort ned litt, så jeg var ordentlig nervøs på dine vegne. Da tenkte jeg, hvis de har glemt et eller annet nå, eller altså gjort noe galt, så ja. Men i hvert fall, det som er viktig ut av det, er at når du da har en sånn suksess, at du da sier at nei, men det er hver dagen. Det er de folka du jobber sammen med. Det er ikke glemmen, glittere, æren, Amanda-prisen, alle disse ting. Det er ikke det du jobber for å oppnå, men det er å ha det egentlig bra hver eneste dag. Ja, altså alle, det er jo gøy med noen bursdager for all del. Det er altså, bonusen, bursdagen er bonusen da. Ja, men så opplever jeg spesielt fordi du jo er så langt unna settet, som alle er opptatt av, det som skjer på settet på en måte, hvor det skjer fantastiske ting, og hvor de jo lever et helt eget liv. De blir jo en ny familie når man drar ut og filmer en film. Da man blir jo en slags familie, men for meg, jeg er jo avsondret fra den familien, så min familie er jo på en måte den skaperommet. Og for meg så er det liksom de største på en måte øyeblikket er jo der, når du kjenner at du får gjennombrudd på en ting, du kjenner at fy fader, dette her, det er jo, åh, liksom, nå er flyten her, eller nå fant vi ut av det, eller nå knakker vi det, liksom. Så jeg tror jo at veldig mange forfattere er veldig hverdagsmennesker. Tror jeg egentlig at man liker, jeg er veldig glad i hverdagen, liksom, og synes at det er masse bra å hente der. Men det er jo også fordi det å være forfatter er på en måte litt hverdagslig. Liksom det å gå på et filmsett. For deg, ja. Jo, men på en måte, det er noe veldig, altså det å dra ut på et filmsett er på en måte mer ekstraordinært. Du lever i en annen virkelighet på en eller annen måte når man går inn i en sånn type boble. Mm. Og så må man tilbake til hverdagen. Jeg føler jo på en måte at liksom min, som jeg sa, liksom, der du starter som utgangspunktet hver dag, er noe veldig neppe og hverdagslig, som er min på en måte... pole position, da. Men de som aldri har vært forfattere, altså de som har, la oss si, en kontorjobb på ja, hva som helst, næringslivet, og tenker at, åh, jeg skulle ønske jeg var forfatter, det høres som et helt annet liv, og så er det egentlig ikke det. Du skal produsere noe, levere noe, og så skal du hente i barnehagen og lage middag. Det er jo... Eller tror du det har blitt liksom, glorifisert? Nei, jeg elsker jo å bryte ned. Vi var jo på så Vince Gilligan, som er skaperen av Breaking Bad, på seriedagene, og jeg elsker jo sånne som han som bare bryter ned alle myter om hvordan det er å lage verdens beste tv-serie i mine tunne. Nei, jeg bare synes det var helt fantastisk, fordi for ham så er det jo 7 stykker i et rom som sitter og diskuterer historie, og det er utrolig neppe, og det er utrolig, handler veldig mye om hvordan han behandler sine medarbeidere. Han er jo skrivesjef. Ja. Vi har jo på en måte en litt flatere struktur når man lager en film, men liksom, han er jo sjef for et skriverom, og på en måte hans forsøk på å på en måte behandle sine forfattere bra, og på en måte hvordan kan jeg motivere de til å gjøre en enda bedre jobb. Han var jo hørte ut som en veldig, veldig god leder. Og det er klart at jeg elsker jo sånne folk som på en måte bryter ned alle mytene om hva det er å være en forfatter, fordi jeg har aldri drømt om de mytene, eller drømt om, jeg har aldri vært en sånn type. Det er jo mange forfattere som lever mer sånn typisk forfatteraktig. Men uansett hva du driver med, så er det
handler det veldig mye om disiplin og struktur. Uansett liksom. Det er selvdisciplin. Du må sette deg ned om du er, og det tror jeg jo de folka som kommer fra næringslivet for eksempel og blir forfattere, jeg tror ikke de kimser av den delen av jobben. Jeg tror bare de ser at jeg kan bruke mine kunnskaper og mine erfaringer til å gjøre noe som er gøyere. Å skrive en historie og finne på en historie og bruke det. Men jeg tror jo mange av de som jeg ser som kommer på en måte som drømmer om å bli forfatter når de er litt voksne, jeg tror ikke de undervurderer nødvendigvis hva det er å skulle skrive en bok da. Det tror jeg ikke. Og hovedrolleinnehaveren i Breaking Bad, han var jo godt over 30 før han fikk den rollen der, og han, jeg snakket nettopp med noen om akkurat han for ikke så veldig lenge siden, fordi det er jo mennesker som ønsker å bli skuespillere. Det er mange som ønsker seg inn i et kreativt yrke og ønsker å gi opp, fordi bare jeg prøvde, og møte veggen. Han fikk jo ikke en film eller en tv-serie som han ville veldig gjerne ha, men så fikk han Malcolm i midten, og så fikk han suksess og masse tv-tid og masse screen-tid på den. Og så kom Breaking Bad, men det er jo som at folk tenker sånn, åh, overnight success, og det der var lett, og han bare fikk det. Nei, han var godt voksen før han fikk den, og nå er han altså nedringt. Så jeg tenker at det er litt sånn der en håp. Jo, så er det jo sjokking. Helt klart, og så er det jo så er det noe med at man, hvis man tror på noe, ikke sant? Hvis man har et greie, prosjekt, en ting, så er det jo noe med å ikke vingle for mye og bare holde fast, for du ser jo at ting forandrer seg også. Plutselig så bang, sånn som vi ser nå med tv-serier som eksploderer, som gjør at plutselig så er alle norske skuespillere mannlige med litt skjegg, de er plutselig liksom, nei, tuller, men altså, det er plutselig deres øye, altså det skjer ting, sånn som det at man, jo, det at man i tv-serier ikke glamoriserer, altså hovedkarakterene er ofte ikke lenger de der perfekte menneskene som TV, nei, som filmene ofte har dyttet fram, da. At man elsker å se på en måte litt mer hverdagslige karakterer og mennesker, som hverdagshelter på en måte, også liksom utseendemessig, det er ikke bare sånne dritpene, umenneskelige folk. Og det tror jeg liksom, plutselig så er det et rom nå for, og det ser man jo i Norge, det er rom for masse skuespillere og masse folk som, fordi det er fokus på tv-serier, og det er flere plasser og flere nyanser i forhold til hva man ser etter, hvor ting har vært veldig, veldig homogent en periode. Og det tenker jeg også, se på forfattere som Anne B. Ragde liksom har skrevet bøker i 100 år, har vært ganske populær, og ting har gått fint, hun har klart seg, altså bare Berliner Poppelen, bare bang, så er du plutselig liksom i Norges største forfatter en periode. Og det tenker jeg liksom, det er noe med at man må stå og bare holde på med det man skal, så er det jo vanskelig hvis ikke du får noe form for gjennombrudd, ikke sant, for et eller annet tidspunkt så må du jo få den, ikke sant, et eller annet. Hvor er det du opplevde det hen? Hvor er, kan du si det, var det noe sånn, det, på et eller annet tidspunkt her, altså, må jo sjekken ha vært stor nok til at ikke du søkte jobb. Sjekken? Nei, jo. Ja, men altså, det må jo være, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei, men jeg tror at, jeg tror sånn som, ble jo ungdomsbokforfatter egentlig, og der er det såpass, der er det jo litt, var det jo i hvert fall litt sånn at man jo måtte starte på null litt hver gang man ga ut bok, så jeg følte ikke at det var sånn. Jeg vant jo liksom Tarjei Vesaas debutantpris med min første bok. Det betyr ikke at liksom derfra ut så bare, så fløy du. Du må jo fortsatt kjempe for oppmerksomhet og kjempe for hver eneste ting. Når du gir ut ungdomsbøker, og nå tror jeg nok veldig mange forfatter i Norge opplever det samme, at den litterære virkeligheten har krympa litt i offentligheten mange steder da. Så liksom når er det du, jeg tror at veldig mange har liksom kanskje litt flere gjennombrunn. At jeg har opplevd det selv, at jeg har hatt, liksom, jeg har hatt noen gullår, som liksom, som er bare at det treffer en bok av en film, eller det er ting som skjer samme år som plutselig bare blir sånn. Jeg hadde 97 som heter noen veldig bra år, husker jeg, 2004 som jeg hadde sånn, da var Hawaii, Oslo og Yatzy samme år, som for meg er to av de tingene jeg har gjort som har som løsnet masse liksom. Men det er vanskelig å si liksom sånn type et gjennombrudd, nettopp fordi hverdagen er hverdagen, og sånn som vi lever i Norge så er det veldig få som får hele liksom hverdagen totalt snudd på hodet hvis du er forfatter. Forfattere liker jo på en måte litt anonymitet og liker jo på en måte å trekke, de fleste da, å trekke seg litt tilbake og synes egentlig noe av det offentlige er litt stress. Og det gjør jo på en måte at liksom det øyeblikket hvor liksom plutselig så kommer ut, så stod det TV-kamera på plen. det er liksom ikke helt den virkeligheten for så veldig mange da i Norge. Så jeg tror nok på en måte en blanding av at du får selvtillit på at du gjør noe riktig, samtidig som du aldri blir helt mett og aldri helt lei, er for meg liksom det som driver meg da. At jeg på en måte føler at jeg holder på med noe jeg behersker og noe som jeg liker, men
Jeg føler ikke at jeg ferdig. Jeg føler ikke at ja, men etter dette kan jeg ikke gjøre noen ting for noe. Nå har jeg fylt i Slottsparken, liksom, etter det sa jeg alltid at jeg kan ikke lage en bedre film. Jeg tenker jo ikke sånn. Jeg tenker jo at neste film kan bli enda bedre. Men for deg, hva på en måte beviset på at du har klart det? Jeg har ikke peiling. Nei. Aldri tenkt på noen sånn type ting egentlig. Det er prosessen og folka, vet du. Ikke sant? Ja, men det hører, når du sier sånn, hører du liksom på da. Jeg vil... Men du har fulgt kallet ditt, og du har fått gitt ut bøkene, og det er jo for meg som ser på deg som jeg er publikum i ditt, la oss si da, så er jo, vil jeg si at da har du klart det, da har du fulgt kallet, du har fått levert en bok, den har blitt gitt ut, du har fått en pris, og folk leser det. Og så er det neste. Ja, og jeg tror at kallet handler om en blanding av skaperkraft, da. Skaperglede, som jeg tenker er noe av det gøy, det er noe av det rareste jeg vet om. Og det smaker vi litt på, Therese, det er gøy. Det. Å lage TV som jeg gjør er jo hysterisk festlig. Skape noe eget. Hvis ikke dere hadde gjort den tingen dere gjorde, så hadde det på en måte ikke vært noe der. Du skaper noe, altså det å skape noe av ingenting, synes jeg er utrolig, utrolig fascinerende. Jeg går aldri lei av å tenke at det står for meg ekstremt høyt i kurs. Selv om du lager noe som er ræva, så er det likevel det å tørre å lage noe opp mot alle som synser og mener og peker og piker, liksom, så er det, for meg så er det øverste hylle da. Jeg synes det er veldig, veldig, veldig fascinerende av mennesker som skaper noe og ingenting. Og så tror jeg jo den skaper kraften, på en måte. Og så er det sulten da. Men hva vil du si til, det er klart at nå er det litt annerledes enn det var for 20 år siden, fordi vi har sosiale medier, og om alle mener noe om deg, ditt produkt, kan det komme personangrep i høyre og venstre? Klarer du å, bryr du deg ikke fordi du har så mange års erfaring? Er det din personlighet? Har du noen metoder for de som, la oss si det er folk som ikke tør å levere, fordi de er redde for kritikken? Nei, dessverre så er det sånn at skal du nå noen vei, så må du levere. Og sånn sett så er klimaet blitt tøffere nå enn det var før, fordi det er kortere vei til alle som kan mene ting, men det er også kortere vei til all skryt. Så de som på en måte får pepper, de får mest sannsynligvis også skryt av noen. Så man må på en måte tørre å velge hvilket bein du skal stå på. For sånn som sosiale medier er, så klart at du kan jo frotse i negative ting. Leser du egen kritikk? Altså, la oss si kritikk av filmen da. Ja, ja, selvfølgelig. Du leser det? Ja, ja, ja. Og det, jeg tror ikke på noen av de som sier at de aldri gjør det. Kanskje jeg synes jeg hører til stadig at folk sier sånn, nei, leser ikke det. Det er løgn, det er løgn. Ja, så bra å høre. Du leser alt. Jeg tror ikke noe på det. De fleste vil nok ofte også henge seg lettere opp i kritikk enn i det positive. Du kan få liksom 10 positive anmeldelser, og så er det en som er veldig negativ, og da er det den du sovner til. Jeg føler, jeg prøver jo å meditere det litt bort, da, men jeg tenker jo at for unge folk, så må du vise deg. Det er det. Det er så enkelt er det. Du kan ikke sitte og tenke at du aldri skal vise deg. Altså, da mener jeg deg, da mener jeg ikke det ytre ditt, men på en måte du må vise deg gjennom låta di, eller teksten din, eller krukka di, eller hva det er du lager. Det må du tørre, ellers så kommer du ikke noen vei. Du må på en måte, og du er egentlig avhengig av den responsen. Og jeg tenker jeg er like, altså sånn kunstnerisk-messig, så er det like farlig å få all den skryten, som å få alt hatet på en måte. Så det er ikke, altså sånn, jeg tror ikke det er så mange forfattere som får masse hat og sånn, på den måten, på grunn av boka si. Kanskje på grunn av hvem du er, men på grunn av teksten din, så tenker jeg at kanskje ikke det er så vanlig, men du kan hende du får det på den måten du er som person, eller hvem du representerer. Men jeg tenker at liksom, du blir jo ikke god av bare skryt heller. Så det er jo noe av hele samfunnet som bare hele like-verden. Så tenker jeg det er også en sånn, jo, jeg er jo, blir jo utrolig rystet når man leser hva folk skriver på nettet om andre mennesker. Men jeg tenker bare sånn, er det mulig? Hadde du sett vedkommende i virkeligheten, så hadde du aldri vært i nærheten av tort å gjøre noe lignende. Men det er jo også den andre siden med all sånn kos og stryk og hjerter og tomler opp, som også på en måte, verden er jo, hvis du kunstnerisk sett, så er det jo ikke det veien å gå heller. Vi hadde to gjester her i forrige episode, om man kan kalle det det, og de har jo skapt et skomerke, Tag Your Shoes, og sa jo også at hun som er designet er opprinnelig fra Colombia, og sier at for henne så er det lettere å skape noe i trygge Norge, fordi hun har ikke hatt en trygg bakgrunn, en trygg oppvekst. Og det tenker jeg at det er litt sånn, de som ikke tør å være kreative har det også så trygt at de ikke trenger å gjøre det.
Og jeg tenker at det er synd, litt, for da ja, men det var litt spesielt med henne. Født og oppvokst i Colombia, Medellin. Altså, verden gikk ut av døra, så var du litt usikker om du kom hjem, ikke sant? Og jente, søt jente også. Så hvordan synes du det er å skape i Norge? Tenker du noen gang på det, at ja, du bryter litt gjennom... Nei, men trygghet er jo ikke, det er jo ikke nødvendigvis oppskriften for å være veldig kreativ. Altså sånn, sånn som du sier, altså det at vi lever jo på en måte veldig trygt, og samfunnet vi lever i preger jo sikkert også historiene vi forteller da. Mm. At veldig mange historier på en måte fokuserer også på liksom, ganske mye mindre problemer, antageligvis enn de som sitter i Colombia og skriver bøker. Så det, vi er jo på en måte utrolig heldige, tenker jeg. Det er jo det som er utgangspunktet. Vi er dødsheldig som på en måte kan få lov til å uttrykke oss uten at noen skal tvinge oss til å ikke gjøre det. Vi er heldige fordi vi har for kunstnere mange ordninger som gjør at de oppmuntrer liksom folk til å kunne gjøre ting. Det er tilrettelagt. Du kan si vi har for få kvinner i veldig mange steder i for eksempel filmverden. Vi har for mange folk med fremmedkulturell bakgrunn. Men det er, altså det er veldig... For få, det, mener du? Ja, unnskyld, for få. Men det er jo også, samtidig så vil jo vi, samfunnet vårt, vi vil jo at de skal komme og fortelle. Vi hungrer jo etter de bøkene, eller etter de filmene, eller etter de bandene som på en måte artistene. Så det er på en måte også en sånn, det er en dobbelthet i det også hele veien. Som jeg tenker at, hvis man har viktige ting å si da, så er jo sånn sett Norge et, det er fullt mulighet at du skal kunne klare å få fortalt det. Så det handler veldig mye om sulten da. Hvordan gjør dette samfunnet oss? Hvor sulten er vi på å skape ting og finne på ting? Men Harald, tida flyr. Tida flyr, ja. Da har vi lånt deg lenge nok. Og jeg, før vi avslutter helt, hva er det vi kan forvente av deg fremover nå? Hva er det neste store? Er det Quislings ja? Nei, jeg vil... Det er drømmefilm. Jeg skjønner den, drømmefilmen din. Vi har... Har du ikke en dokumentar om det der guttekoret deres? Ja. Det var ikke bare guttekor da, det skal jeg sagt, for det høres veldig katolsk ut. For da vet jeg hvem som skal ha rollen. Det var alle kjønn. Det var både gutter, jenter og transpersoner. Men nei, det neste, jeg og Jon Kåre Råke har jo skrevet manus til Skjelve. Ja. Som da produserte Fantefilm, så nå er på en måte oppfølgeren til Bølgen. Ja. Så den går i opptak om en uke. Spennende. Så det er på en måte jordskjelv i Oslo. Ja. Så det kommer til å bli helt fantastisk. Det blir kjempegøy, og det er utrolig spennende, fordi også er jo en film som på en måte ingen har gjort dette før. Da. Vi Nei. Lager jo Norges andre katastrofefilm, eller Skandinavias. Ja, det skjer katastrofer rundt om i verden, og det kommer jo nært oss. Ja da, det, og sånn sett så er det jo, du sitter jo med en litt sånn rar smak noen ganger, i forhold til at man jo lager en slags underholdning av et slags worst case scenario. Det er jo mennesker som opplever det, hvor det ikke er noe som helst underholdning på oss selvfølgelig, men det er på en måte litt det som er en kunstner og på en måte en sånn filmfolks oppdrag, er jo på en måte å lage de type tingene også. Så det tror jeg blir kjempespennende. Jeg tror jeg skal lage en film som heller, som på en måte blir ja, unik. Og så har vi fått støtte til å lage den største forbrytelsen, Marte Michelets bok om jødenes historie i Norge, hvor vi følger en familie på Grünerløkka, en jødisk familie på Grünerløkka opp til 9. april, som jeg også tenker skal bli en helt fantastisk film. Wow. Jeg kjenner jeg gleder meg til det. Jeg kjenner også på angsten, og det er godt ikke du er like utviklet for den. Harald, det var superdupert å høre. Og inspirerende, ikke minst, for alle de som kanskje tror at de har en grå hverdag. Det er folka og ikke premieren som er det største. Så takk for at du kom. Og takk for meg. Vi gleder oss til både skjelv og alt som er, og vi som har unger og barn og alt mulig. Så takk for all den angsten og de søvnløse nettene som du klarer å gi. Okay. Ta vare på hverandre, folkens. Ta vare på hverandre. Vis hørs. Ha det godt.